Hei alle sammen, og velkommen til vår YouTube-video nummer to! Sveimal! Vi skulle egentlig poste for... hvor lenge er det siden vi delte nyheten? Tre uker, kanskje? Ja, og de 2,5 ukene så har jo Krista hatt litt av sjokk, men han har jo styrt med å passe på meg. Passe på det, passe på ungene, passe på huset. Jeg skal ikke si at jeg har klart å fullføre alt sånn 100%, men det har flytt, fløte, helt greit, ikke noe mer, og ikke noe mindre. Du har faktisk, jeg ser jo på deg med nye øyne. Altså hvis du går an og blir forelsket på nytt, så er jo jeg nå forelsket på nytt, fordi du har jo vært en helt. Ja. Jeg har fått lov til å bare slappe av og samle krefter. Jeg har vært sinnssykt dårlig. Har du bare slappet av? Nei, men du skjønner hva jeg mener. Ja, for jeg håper ikke du har slappet av. Jeg har fått sett ganske mye på en tv-serie som heter Younger, så jeg har sett dritmange sesonger, ja. Så det er jo... noen ja. Fordeler med å være dårlig. Det var akkurat det jeg skrev under på, for å si det sånn. Kommer sannheten frem. Men vi er nå... ja, kan du ikke fortelle litt? Det er jo mange som spør om... folk tror jo at jeg har tvunget han til å gi meg til Kid. Så ja, det har det stått noen steder. Og det kan vi gjerne avkrefte litt. Ja, avkrefte? Hva mener du? Dette er jo ikke akkurat noe jeg har vært interessert i. Nei, helt ærlig så har jeg hatt en tanke om at vi kommer nok til å skulle ha en baby til på et eller annet tidspunkt. Mm. Men planen var ikke akkurat å få det nå, sånn i utgangspunktet. Men jeg har vel visst at det har vært en reell fare. Ja, det bør du jo vite, for jeg har jo ikke gått på noe. Nei. Så. Men jeg har liksom vært forsiktig og visst om disse greiene, når det er farlig og når det ikke er farlig. Men... og så har jeg vært ganske ærlig om at jeg ønsker et barn til, og da er det jo ikke sånn at jeg bare midt i bare, du, nå kan det være litt farlig, så nå må du passe på, sant? Det er jo ikke det. Ja, jeg gikk beskjed om at, gi beskjed når det er farlig, så... ja, men nei, det er jo ikke en sånn samtale vi har hele tiden. Nei. Rolig grønn. I hvert fall, så er jeg helt enig, eller jeg er helt... men nå da? Hva er følelsen nå? Nei, nå er det, altså... kom igjen, få det på da. Det ble jo helt rått. Ungene begynner å bli store, og det blir perfekt, rett og slett. Og den gleden ungene hadde når vi delte nyheten med dem, altså, wow. Når de bare fikk se at, vet du hva, nå skal vi faktisk få en til baby, det har bare vært helt, helt ubeskrivelig. Jeg tror aldri jeg har sett dem så glad, og hoppet av glede, og ja. Så det har vært nydelig. Mm. Og så er det jo sånn at vi nå var på vei til å bestille en bil, en 6-seter, for vi må jo ha en ny bil til sommeren. Åh, jeg følte jeg satt veldig sånn. En ny bil til sommeren, og så har jo, og så egentlig så var jeg på vei til å gjøre det, når tanken slo meg bare, tenk om det er tvillinger, og ikke bare én. Og grunnen til det er jo, det er aldri en tanke som har slått meg tidligere, men det er rett og slett fordi at jeg har hatt en sånn enorm matlyst fra dag én. Tidligere med de andre så har jeg kastet opp fra, altså kanskje uke 8 så har jeg kastet opp og til og med vært inne på sykehuset. Alle svangerskap er forskjellige. Ja, det er ikke noe sånn at, åh, fordi du spiser så mye og... nei, men fra dag 1 har jeg vært kvalm og hatt sinnssykt kraftige, kraftige symptomer. Ja. Og så har jeg fått veldig mye mage. Ja, men det har... og det kan vi jo bare vise nå, hvis det går an å se. Dette er vanlig pose. Dette er jo ikke sånn man bare kan få av å spise. Nei, men kom fordi igjen. Fordi du ser jo at det er... så derfor så har vi bestilt ultralyd. Jeg synes jo det er helt vilt. Jeg føler meg jo, ja, når vi gifter oss. Hvis dere har sett brudebildene, gå tilbake og se i feeden på brudebildene. For dette da var jeg 22 uker på vei. Og nå er jeg 9 uker og har liksom større mage enn jeg hadde da. Ja, så det er noe rart. Du har 3 barn, du har hatt 3 svangerskap. Jo, bare tenk med 3. mann da, da har 2 svangerskap. Det skjedde ikke da heller. Men det er alle svangerskap er forskjellige, det er ikke noe sånn... ja, men det kan være det er 2 inni der, og det er jo en reell sjanse. Ja, men det... da blir det litt sånn, ok, hva gjør vi nå? For å si det sånn, for det at... det er i hvert fall ikke skrevet under på at jeg skal ha tvillinger. Tenk så blir det trillinger. Det er jo ikke... det går jo ikke. Det går ikke. Nei, det er nesten ingen som får trillinger. Nei. Men i alle fall, dette finner vi ut da i morgen, klokka 10. Hvorfor finner vi ut? Kan de se det? Da kan de se om det bare er, om det er 1 eller 2. Eller 3 eller 4. Eller 3 eller 4. Jeg kommer til å ha hjertebank til langt oppi. Ja, og jeg håper jo bare alt er greit. Det er sånn, før hver ultralyd så har jeg så utrolig sånn, litt sånn vonde tanker. Jeg synes jeg blir så nervøs.
og stresset. I natt så drømte jeg til og med masse rart. Så jeg kjenner jo at det blir utrolig deilig å bare se på ultralyden og kanskje kunne se et hjerte som slår, og det blir veldig fantastisk. Et hjerte som slår, det er veldig fint. Ja. Men hva tenker du hvis det blir to da? Hva er liksom... Er det sånn at vi går opp med puter og sånn, så tror du du kan besvime liksom? Først og fremst, ja det kan godt være. Først og fremst så må jeg ringe av og bestille bilen. Ja, det må vi. Vi har bare reservert bilen, vi har ikke kjøpt den. Det gidder jeg faktisk ikke ta stilling til en gang. Det må du ta stilling til. Nei, det trenger ikke. Det er veldig bra å være forberedt. Trenger ikke ta stilling til. Veldig mange har skrevet at det er veldig like symptomer som de har hatt med tvillingene sine. Det er også mange som har skrevet at det er like symptomer som med, når de venter jente. Ja, men det, jeg tror faktisk det er mer reelt at vi får tvillinger enn at vi venter en jente. Ja, det kan jeg faktisk nesten være enig. Ja, det er mer reelt. Det blir nok en liten guttepar, så hvis det blir tvillinger, så blir det i hvert fall to gutter, og det er jeg 100% sikker på. Ja, vel, vi kan det. Det blir guttemamma til tusen, den sikkingen kommer til å fortsette med. Nei, fy søren, hadde det blitt en jente, så hadde jo det vært, da tror jeg hadde besvimt, faktisk. Ja. Men det blir sinnssykt spennende, og vi gleder oss masse, og vi skal selvfølgelig oppdatere, og denne kanalen her blir jo veldig sånn, det skal omhandle familie, og jeg vet, egentlig som, dette er en kanal som blir til etter hvert som man går. Men ja. Tusen takk i alle fall for alle fine kommentarer og gratulasjoner etter forrige video. Det var sinnssykt, sinnssykt gøy. Ja, vet ikke hva mer skal vi si? Kryss fingrene. Jeg skal legge hele hånda på denne greia for å få et barn. Et friskt og godt barn. Ja, og jeg håper at alt er greit i morgen. Ja. Virkelig. Ok, følg med. Stay tuned. Stay tuned. Eller to be continued. Og husk å subscribe. Ja, okay. Eller hva heter det? Subscribe. Ja, men på norsk. Abonner. Husk å abonner. Og gjerne legg igjen en kommentar hva du tror at kanskje skjuler seg inni denne magen. Ser veldig ut som en liten jente. Haha. Åh, spennende. Lykke til.